Hos og til, det er to ord som noen av dere blander av og til. Men det er egentlig ganske enkelt. Vi har regler for når vi bruker hos og når vi bruker til. Så nå skal jeg snakke om da hos og til. Og de bruker vi når vi snakker om besøk. Okay? Når vi snakker om å besøke mennesker. Om det er en venn eller en nabo eller en lege, så er det likevel mennesker som du besøker. Ok. Så for besøk hos mennesker, da bruker vi hos når du er der, altså du har kommet frem, og du er ikke i bevegelse. Du er ikke på vei dit, du er der. Ok? For eksempel, jeg er hos naboen. Hvis noen ringer meg, og så sier de, hvor er du, Karense? Og jeg sitter og drikker kaffe med naboen min. Da kan jeg si, du, jeg er hos naboen. Da betyr det at jeg er der nå, og jeg sitter der nå. Eller for eksempel, hun er hos legen nå. Da er hun inne på kontoret til legen. For dette handler om besøk hos mennesker. Altså, et menneske er jo en venn og en nabo og sånn, men det kan også være mennesker du ikke kjenner. Men det er fortsatt mennesker. Så en doktor eller en hudspesialist, ikke sant? Eller en kiropraktor og sånn, det er fortsatt mennesker. Da sier vi hos. Men vi bruker til når vi er i bevegelse, og vi skal dit, vi er på vei dit. For eksempel, jeg skal til frisøren. Da er jeg på vei til frisøren, men jeg er ikke hos frisøren ennå. Eller vi drar til skolesjefen. Skolesjefen er jo da lederen for skole i det området der man bor. Kanskje noen dro til skolesjefen for å ha et møte med han eller hun. Kan du komme til meg? Jeg hører en del av dere sier, kan du komme hos meg? Det er feil. Fordi komme er jo et sånn bevegelsesverb, ikke sant? Kan du komme? Det betyr at du er ikke der nå, men det er et spørsmål, et ønske om du kan komme til meg. Kan du komme til meg? Og når du kommer til meg, setter deg ned, får en kopp kaffe og slapper av, da er du hos meg. Ok? Så vi bruker hos når vi er der, vi bruker til når vi er på vei for å besøke et menneske. Om det er noen vi kjenner eller ikke kjenner, så er det fortsatt et menneske. Vi kan ikke si jeg er hos sykehuset, for sykehuset er ikke et menneske. Ok? Så bra, jeg håper du er hos deg selv eller hos noen du liker å være sammen med i dag.